Nå skal jeg lage et tresnitt. Det er noe jeg ikke har gjort så veldig mye før. Jeg har gjort det en gang. Det er noen spenning bak det, siden du er ikke 100% sikker på om du har gjort alt riktig. Jeg er jo egentlig en tegner, da, så dette her er egentlig veldig motsatt av det jeg vanligvis gjør. Men det er det som er så gøy med skolen, at du får jo teste litt av det. Da. Jeg ble jo overrasket når jeg fant ut at alle lærerne er allerede kunstnere. Det er jo sånn et selvfølge egentlig, men det er ikke noe jeg tenkte på når jeg begynte her. Stedet for å ha ditt eget studio, så kan du bare komme hit, og så er det andre folk her. Du bare sitter og gjør det du gjør, de gjør det de gjør. Og så får du jobbe med kunsten din, utvide på deg selv som kunstner. Som jeg mener er det viktigste med å gå på en skole som det her. Da. Oh! Det ble crazy egentlig. Da.